Ja. Fin flue. Nei da. Vanlig. Går ut igjen, men bare ikke når slukt. Nærkontakt. Det er fint i munnvika. Nå skal vi få ut igjen. Ja. Fint laks. Igjen til munnvika. Nå er den her nå. Helt ytterste kjeften. Ja. Det er skjøpt, da. Ja, det er skjøpt. Det er skjøpt.